Velkommen til en ny episode av Økonomiamatørene. En julespesial. Hva betyr det? Det betyr at det er juletema i dag. Ja, og hvis du hører på denne episoden, så bør du nesten bare gå på YouTube og se den i stedet for. For her har vi i dag fått på oss spesialdesignede gensere. Vi skal trøkke ned på 3 liter med gløgg, eller kokt vin med akevitt i. Prøv litt madeira. Ja, og så har han liksom filtrert en maltraktert en appelsin, vil jeg si, og puttet ned i, og så kaller han det gløgg. Det er en sånn nellikspire der også. Er noe løk oppi? Ikke løk. Nei. Så ja, den skal i hvert fall være vekke før denne episoden her. Og du tror det er flere som er vekke også. Ja, sånn rent mentalt. Ja. Yeah. Men vi skal snakke om jul, vi skal snakke litt om julegaver, julebord, liksom do's and don'ts. Og så prøve liksom å late som vi fletter litt økonomi inn i dette her da. Aller først, så Torstein, du går jo på krykker i dag. Hva er det som skjedde? Ekstremsport, da, vet du. Jeg er litt den typen som prøver på en måte å utfordre kroppens tålegrenser. Ut av komfortzonen. Ja da, det gjør en del ekstremsport her og der. Da gikk det til slutt gale. Og tåen knuste. Knuste du en tå? Jeg knuste den. Jeg hadde 4 eller 5 brudd i den tåen, ja. Hæ, er det mulig? Ja, for en tå, ikke tåneil, men tåbeinet er jo, det er jo ikke så stort. Jeg så tåen, han så bare, det var kjøttkakket. Ja, okay. Jeg vet ikke, for det er at jeg traff veggen såpass hardt, at det lagde litt lyd i seg selv. Fjellveggen. Ja, ja. Det var wingsuit. Det var nesten, det var squash. Squash med, squash, ja. Mot en 50 år gammel mann. Yes, en røykende 50. Men hadde du på deg wingsuit? Det hadde jo gjerne tatt av forfallet. Ja. De som vil se tåen til Torstein kan sikkert gå på Instagram, så skal kanskje det kommer en bilde der, jeg vet ikke. Nå er han full i skruer i hvert fall. Ja, men det har du gjort selv? Eller? Det er ikke første gang du er skruer der, da. Nei, det gjorde de på Haukeland. Det var, ja, det var fagfolk. Det var en lege. Tannlege, så gjorde det. Men i hvert fall for de som ser på, så ser de kanskje at vi har noen sånne fantastiske, flotte økonomiamatører, julegensere, ja, på oss. Ja, de var veldig fine. Og for de som følger oss på TikTok og Instagram, og kommer med egentlig bare noe jævla morsomt som de tagger oss i, ja, helst relatert økonomi, trenger ikke være det, de kommer til å vinne en kan helt vinne, egen dette, Jens, du kan vinne en av disse her. Det er helt akkurat sinnssykt. En av disse signert med svette, jeg har ikke t-skjorte på meg, for meg er jækla varm, ja. Signert med svettlukt, og se her, mer merch, en enda mer merch, vi har en pose, en handlepose. En pose med økonomiamatøren, ja. På hva heter dette her, Ingeborg? Handlenett. En tote bag. Ja, det er sånn her hipster. Det er perfekt i julegaven til kjæringa. Vi har en pose. Den var jo ganske fin. Men vi krever innsats og dedikasjon i de innleggene som kommer. Ja. Så skal juryen bedømme her. Ja, for vi kan ikke brenne inne med 500 grenser. Det går ikke. Eller poser. Yes. Jan Tore, har du kjøpt julegaver til madammen? Nei, det har jeg ikke. Hva skal du kjøpe? Hun hører ikke på den podcasten hun har sett. Nei, hun hater det. Hun hater meg og podcasten. Jeg er generelt alt jeg driver med. Jeg er hun ikke fan av. Det skjønner jeg godt. Hun skal få abonnement på denne podcasten. Hun skal få støydempende headset. Som kan gå med inne når jeg snakker. Nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke tenkt på noe enda. Kanskje noen smykkegreier og noe tjafs. Vi får se. Mm. Du, jeg hørte en historie om noe du fikk av din mor til jul en gang. Mm. Kan du fortelle den? Hvis du vet hvilken jeg sikter til. Var det fotball da? Brukte fotball da? Nei, det var det var ikke fotball det. Det var vel noe som Hallgeir var jo her i forrige ja, på. Så sånn, ja. Du var jo litt sånn... Ja, jeg fikk en lamineringsmaskin av min mor til julen. Det gjorde jeg. Gjorde du det? Ja. Hva er det du skulle laminere da? Nei, for hva gir man den som har alt?
kanskje en lamineringsmaskin. Men på det tidspunktet så hadde jo jeg ingenting. Jeg hadde jo masse gjeld, det var jo det jeg hadde. Ah, ja. Og jeg har jo aldri sett på et inkassokrav og tenkt, fy faen, jeg skal ta og laminere. Så, og da, hvis han Hallgeir hadde kommet på besøk og sagt, Jan Tore, du har jo ikke kontroll på regningen dine. Så kunne vi sagt, ja da, jeg har jo faen laminert alt sammen. Så lamineringsmaskinen er vel, det er ikke den verste, det er jo ikke det verste jeg har fått i jul. Men, hva er det verste da? Men det er ikke det beste, altså, men det er bare sånn rar ting å få. Ja, sånn, det er litt sånn random, sant? Hvis du hadde fått en spade, det kan være. Tipper det var når netthandel var oppe. De selgte sånne ting. Ja, det var jo de der, men det er mye sånn her... Det er den norske Wish-siden. Enklere liv, mye sånn enklere liv-piss. Det var en sånn side hvor du kunne kjøpe... Du satt penger inn, så fikk du poeng, og så skulle du begynne med poengene for å vinne. Ja. Det kunne bli dyrt. Shit. Ja, stemmer det. Det husker jeg. Det var ikke QXL, det var noe annet. Nei, og når du bydde, så var pengene... De poengene var tapt. Ja, for det at du måtte vente helt til slutten, for det at... Hvis noen overbød deg, så hadde du allerede tapt, selv om du ikke vant objektet. Men du hadde tapt poengene dine. Du hadde tapt, ja, men du måtte betale for å by. Ja, du kjøpte 10.000 poeng da. Tokens. Ja, og så bydde du liksom 8.000 på en sånn her hagestol da. Og så tenkte du, det er jo kjempebra, for de 8.000 poengene, de hadde du betalt 400 kroner på. Og så var det noen som bydde akkurat før, og så vant de den, og så tappte du 400 kroner liksom. Så var det gjerne også flere som tappte før deg også, så det at de har tjent inn i den. Ja, det er hagestol, det kostet sikkert 25.000 da. Litt sånn som små jobber på Finn. Nei, hvordan det? For der betaler du for å ta kontakt, og så sier på en måte denne kunden at «Nei, beklager, det var en annen som bydde bedre». Ja, eller, ja. Og så har du da egentlig brukt en del penger på å ikke få et oppdrag. Ja, det er det. Folk er jo kunk på denne små jobber. Her låste opp 700 jobber på en uke. Fikk ikke en av dem. Da er det ganske dårlig, for det holder på med, tenker jeg. Det visste ikke jeg. Så hvis jeg går på småjobber, og liksom, det står Olga 85 trenger hjelp til å flytte sofaen, så sier jeg, ja, men det kan jeg gjøre. Mm. Og så må jeg betale liksom 50 kroner for å bare få lov å være vurdert til jobben. Ja. Men jeg tror ikke det finnes enda lenger. Småjobber, jeg tror det er vekk. Ok, ja. Så... Det høres veldig rart. Jobbe lenger. Nei. Jeg bruker ikke lenger. Nei, men flott hue du har, forresten, Jan Tore. Takk på min nisløe med paljetter, for de som ikke ser det. kan du bare dra den opp liksom for kamera her, så de får se den flotte... Nei, sånn ja. Løft den opp litt. Ja. Nei, de som ser, de ser. Ja, ok. Nei, du har en penis i hodet, men det er greit. Det er ikke første gang. Det er ikke siste heller. Men det var i hvert fall frivillig denne gangen. Ja. Torstein, det må bli sånn når jeg drikker gløgg. Med gløgg i nesen. Kort vin. Det er vaske effektiv. Du da, beste og verste julegave? Vet ikke om det er verdt... Jeg fikk for noen år siden jeg kommer på et tryllesett av min far. Det er verst. Noen år siden. Jeg tror det var 28. Det er sinnssykt. Eller 26 eller et eller annet. Tryllesett. Først så trodde jeg var en spøk, men det har enda ikke fått bekreftet. Det var litt sånn kult da. Var det et skikkelig tryllesett, det lover? Det var noe sånn her, jeg kunne dra i en snor, så kom det noe ild. Det var sånn her, jeg beklager, jeg ikke var deg i barndommen, så her har du det. Så du skulle få en låter. Det var skikkelig bom. Jeg husker, men jeg hadde ikke jul med far da, så, men jeg husker vi fikk oss en god latter. Jeg lurte på om han hadde begynt å bli sin. Jeg skjønte ingenting. Nei, det er ganske sykt. Tryllesett. Ja. Beste julegave? Nei, jeg kommer ikke på noe. Kan være tryllesett. Jeg har ikke fått noe særlig fint. Nei, jeg har fått masse bra. Det er jo sånne opplevelser. Mine søsken ofte i en restaurantbesøk eller en tur her og der, og det synes jeg er veldig greit. Jeg er veldig enig med det. Jeg synes det er mye bedre å både gi og få kanskje litt sånne ting. Og så er det sånn til foreldre. I hvert fall mine foreldre er ikke så flinke til å gå ut. Så vi bare kjøper sånn showbillett i en kabaret, en sånn her forferdelig greie, så ikke vil gå på kjøp. Så er de kjempeglad. Ja. Hvertfall min mor. Ja, ikke sant? Ja, din far er bitter medfølger. Kabaret. Kabaret. Han vil jo ha den i, jeg vet ikke, hva vil han ha? Min far, jeg vet ikke hva vi gjør med, jeg og brødrene, vi pleier å kjøpe faktisk
leketøy til min far. Altså sånn der type softgun drone og sånn. For han har aldri kjøpt det selv. Altså, men du ser liksom, det er det vi har. Så vi bygget jo... Det er ikke liksom sånn gyngehest og sånn. Nei, det er sånn... Okay. Teknisk. Sånn, ja, sånn teknisk leker da. Sant? Og, jeg kom på noe helt sykt flaut som jeg ga til jul til hele familien min. Jeg husker jeg var 13 år gammel, liksom nettopp kom til puberteten, og syntes kondomeriet var veldig gøy og spennende og sånn. Så jeg bare gikk der, og bare fikk jo liksom penger for å kjøpe gaver. Så bare gikk jeg på kondomeriet, og så bare kjøpte jeg julegaver til hele familien på kondomeriet. Alt mulig. Jeg tror min bror satt og pakket opp for meg, opplåst bare sjauer og sånn. Altså det var helt... Selger de det, ja. De matet det markedet også. De matet alt. Ja, det er jo ikke ut om man ikke selger opplåst bare barn, liksom. Så. Men sauer tydeligvis, de er fritt vilt. Nei, ja, det er jo ulovlig. Det er småvilt, faktisk. Småvilt. Det er jo veien fra en opplåst bare sau til en ekte. Det er jo veldig liten. Det er det det? Veien, Nicole. Jeg vet ikke, jeg spør min bror. Han har den enda. Alf, jeg får høre deg da. Nei, men vet du faen, det må være sånn her, noen barndomsgave, sikkert, så det har gitt meg mest glede da, et eller annet som jeg fikk da, men det er klart når du har blitt voksen så føler ikke du liksom, det er sånn gaver er mer krav da, for det betyr at du må kjøpe gaver også. Ja, det er jo bare en bokstav ifra. Men, kaver og gaver. Men jeg husker jeg var liten. Jeg husker jeg var liten. Når jeg var liten, så var jeg sånn veldig opptatt av at jeg skulle kjøpe gaver til alle i familien. Ja. Altså tanter og onkler og alt sånn. Alle skulle få gaver. Og det ble jo bare sånn crap da. Sånn her askebeger fra Mallorca, liksom, til 11 kroner til min tante. Sant? Og så... Ja. Men jeg husker det var viktig for meg da. Men det var jo bare fordi at jeg skulle ha gaver fra de, selvfølgelig. Brukte du det opp? Åja, det var kynisme? Nei, det var ikke det. Hva sa du? Nei, med askebeger, det er jo gøy å få. Eller, det er jo... Ja, men jeg husker det var en sånn nipsnaps, det kjøpte jeg mye til sånn der bestemor og tante og sånn, for det. Ja, de liker sikkert det, sånn her... Keramikksau. Jeg kunne vel ikke oppplass med han. Nei, ikke oppplass. Det var en bitteliten keramikksau, eller hva? En sånn gjetergutt som stod med blikk. Han var oppplass. Jeg kom på en fin gave jeg fikk av min far. Like etter min far og mor hadde gjort slutt eller skilt seg, så flyttet vi da inn med min mor på en, jeg tror det var 53 eller 6, nei 36 kvadratmeter leilighet. Nattland student by, 36 kvadratmeter, og vi var 6 stykker. Og hun var student? Hun var student, ja. Tvillinger og masse barn og greier. Og da kjøpte han til meg en bilbane som var 16,5 meter lang. Så den gikk ut av leiligheten? Jeg synes jo det var helt vilt kult. Ja. Så mamma flyttet jo han hver dag alle møbler for jeg skulle slå opp den. Eller. Så koste jo han seg gløgg ihjel. Det er så bra. For det er kanskje verdens beste måned. Ja, altså, ja. Det kan jo du si. Nei, det er bra. Jeg husker jeg fikk Nintendo 8-bit til jul, med en gang den kom. 8-bit? Hva er det? Ja, det er Nintendo? Ja, den firkantete boksen. Ja. Den fikk jeg. Og det var en kjempegave. Jeg husker jeg gren av glede. Mm. Helt sykt. Og året etter så gren jeg, for det var så lei meg. For da fikk jeg langrenn ski. Du skulle bli pro-gamer. Så ødler de den karrieren din med å gi de langrenn ski. Min mor og de var ikke et veldig møblert hjem, skal jeg si. Vi hadde hagemøbler, som sagt, inne. Men det... Hvis du fikk en Nintendo, ja, det de fortsetter å henge på greip. Ja, men de langrenn skiene, jeg vet ikke om de var brukt. Men poenget i hvert fall er at jeg ønsket meg PC, og så fikk jeg langrenn ski. Stakkars deg, ja, who fucking who. Mm. Nå faller den der historien du har prøvd å bygge opp med vanskelig familie faller i grus. Jeg var jo bortskjermt. Jeg fikk ikke PC, jeg fikk bare Nintendo. Se og hør om at sånne hjembesøk hos foreldre til en Tore, for å høre hvordan man. Men anyways, litt sånn økonomi da. Desember måned, for de som ikke ender ute i arbeidslivet, så kan de lære seg det med en gang at det betyr halv skatt.
Det er gode greier. Mm. Og hvorfor får vi halv skatt? Betyr det bare at skatten din er mindre? Sant? Gir staten deg penger tilbake? Snill, staten er snill. Er det det, Torstein? Ja. Jeg vet jo litt om det da. Jeg vet ikke det om det. Jo, man har jo en skattesats i løpet av et år. Mm. Og de andre 12 månedene er jo noe dyrere for at han skal være halv skatt. Det er korrekt. Det er riktig. Staten gjør deg en tjeneste ved å si hei. Vi tar litt mer resten av året. Men, for vi tror du kommer til å dritte deg ut i desember. Folk klarer ikke passe på seg selv. Nei. Staten passer på. Bra. Men det er det mange som ikke vet. Folk tror liksom bare at det er halv skatt i desember. Men det er helt riktig det du sier. Du betaler samme skatt. Det er bare det at du betaler litt mer resten av året. Men hvis du er Jehovas vittne og ikke feirer jul, kan du da be staten om å si, hei, jeg er Jehovas vittne, kan jeg få lik skatt hver måned? Ja, du kan få lik skatt hver måned. Det kan du bare snakke med arbeidsgiver om. Det er folk som sier det også, for det er de, ja, du kan det. Du trenger ikke å få halv skatt. Så jeg kan nå si at jeg ønsker noe mindre skatt fra januar til desember, som jeg da kan putte i fond og få avkastning på. Nei, det tror jeg ikke kan, for det går på, du får jo en skattesats da, eller et tabelltrekk, eller hva det måtte være, sånn, og den får ikke du liksom påvirke i teorien. Men du kan si at den halve skatten, jeg vil bli trukket vanlig skatt, fordi at jeg har tjent litt mer, eller jeg har tatt utbytte. Men motsatt vei går ikke? Nei, ikke så jeg vet om hvert fall. Men vet du, kan be om å ikke få halv skatt. Hvis du tar i teorien og setter skattesatsen... Men du får jo pengene tilbake, nå, bare for å presisere det. Sant? Hvis du setter skattesatsen din på 0%, da. Du kan ikke sette skattesatsen din. Hvorfor det? Når du leverer... Liksom, for da får du bare en smell, da. Altså, arbeidsgiver en smell kan du betale tilbake. Skal jeg få svare på spørsmålet, da? Jeg bare tenkte det var min teori. Ja. Bare les på. Det er fire ned på grunn. 5 liter gløgg. Nei, sånn som det fungerer er jo at i dag er det jo... Før måtte du bestille skattekort, og så fikk du sånn brev hjem med sånn tre sånne her greier i. Det er sånn snor. Denne skatt i hovedarbeidsgiver, så måtte du gå og putte tid i en konvolutt på kontoret. I dag er det jo sånn at arbeidsgivere henter dette automatisk fra skatteetaten via Altinn. Så, og den er jo da beregnet på de opplysninger du har oppgitt, sant? Og det er jo i stor grad liksom... basert på foråret da. Men for eksempel hvis du da kommer ut som student og du tjente ingenting, så bør du gå inn liksom og da si at ja, i år så tror jeg kommer til å tjene 450 000 for noe i arbeidslivet, sant? Så ellers får du behagelig. Ja. Ja da, men det kommer jo også litt an på graden av selvdisciplin da. Selvfølgelig hvis man kan få en eller annen avkastning på noe mens Det er mye styr for lite greier. Samtidig så de som spør liksom, 2. januar, jeg ønsker ut feriepengene mine nå, for det at de ønsker selvfølgelig avkastning på det i den perioden. Mm. Jeg har gjort det bortimot hvert år. Da. Ja. Kan man gjøre det i år da? Ja, det kan du, for dette er jo penger som må ut uansett, sant? Så det kan du gjøre, du kan spørre om å få feriepengene, men arbeidsgiver skal egentlig, så hvis du skal få feriepengene dine før du faktisk har ferie, så må du bruke argumentet at ja, men det er derfor jeg har tenkt å bestille ferie nå. Ja, ok. Ja. For ellers så skal du egentlig få feriepenger når du har ferie. Mm. Så i teorien sånn, så skal du vel egentlig sånn, ja, du har 2 uker, ja, men da tar vi 2 uker ned her, og så er det 2 uker med feriepenger. Men i praksis så gjør jo ikke arbeidsgivere det. Mm. De fleste i hvert fall, som jeg har vært borte i, de betaler jo feriepengene i junilønn for eksempel, sant? Og så da hvis du ikke har brukt opp all ferien din, så kan du flytte 2 uker til neste år. En veldig god kakemann, må jeg si. Måtte bare... Det var godt å stille bort i kroken her. Nei, men det var så... Fikk lov å komme ferdig med... Ja, men det var så... Jeg måtte avbryte her, for det var så kjedelig det du sa. Ja. Det er ikke kakemann, det. Ja, det var sånn. Cocaine, man. Cocaine, er det det? Det er dyre kakemann, men det var han tung. Tung mann. Men ja, var det nok økonomi for denne episoden? Ja, da er det fjas igjen. Ja. Det er mer fjas. Vi har jo... Nå er det julebosesong. Kanskje det er noen av våre lyttere sine første julebord. Vi vet jo at vi har litt yngre. Vi har noen gamle griser der ute også. Ja. Så det kan være det. Det er noen sitt siste julebord. Det kan det være. Men uansett, så er ikke vi kompetent nok til å fortelle deg hva vi skal gjøre på julebord. Men det er en eller annen BEI-professor her da. Ja, fucking BEI. Du vet, verdens bare skole. Stig Berg. Unnskyld, som skal fortelle hva du skal gjøre på julebord.
Ja, det er en liten liste skrevet av professor Stig Berge Mathiassen ved Handelshøyskolen BI. Han høres jo veldig festlig ut. Ja. Så her er da, jeg tenkte vi kunne gå gjennom de reglene da. Ok. Det er lov på regler. Ja, ja det er det julebordets 10 bud. Er det sånn at de har bare gjort om på sånne fjellvettreglene? Bare ingen skam å snu og grave deg ned? Kanskje, jeg vet ikke, jeg har ikke lest den før, men ok, nummer en, da er jo kos deg, men husk den gyllene middelvei. Det er forskjell på å være bedugget og ende opp med flatfyll. Allerede der er jo han på viddene. Ja. Julebord er den ene dag i året hvor det er kulturelt akseptabelt at du skjeller ut sjefen din, sant? Ja, ja. Ok, den griner til og med sjef. Jeg husker julebord jeg var på gamle jobben min på Leftal. Da julebord, og han ene, jeg husker jeg kom der i 7-tiden, det var før middagen, og da satt en fyr i en sofa i dressen sin med knekt nese. Nå vet du. Nei, da vet du. Den kvelden, han måtte hjem. Det måtte han andre som slo han ned. Det er helt sinnssykt å bli slått eller ned. Eller på glattselle. Slått ned før, ja, forretten, når du bør si. Det er litt ekstremt. Jeg husker, når jeg var 18-19 år, så jobbet jeg på Mixen. Da drev jeg med DVD-utleie. Det var en greie før i tiden. Jeg husker det. Ja. Og der var det også sånn at ja, vi må ha julebord. Men han var jo jævlig kjip av sjefen. Så altså, vi hadde julebord liksom, på en onsdag hver dag. Og det var sånn, vi hadde begrenset tid vi skulle sitte der. Og det var en pils til hver, og så var det ferdig. Ja. En bong. Så var vi ute på et eller annet utested. Men det var ikke, hadde vært torsdag. Torsdag var jo litt sånn utedag. Så var det kanskje lødde i fjor? Jo, det var Mixen Lodefjord. Ja, Mixen Lodefjord. Nei, det var ikke bong. Dere røykte bongen. Det var det. Nei, det var sånn tirsdag eller onsdag, så det var ingen utested. Det var et sånn utested. Sånn, det eksisterer ikke i dag, så det er sånn da. Så det var jo et interessant julebord. Den gløggen, det stinker helt jævlig. Med helt et svir i øynene av den gløggen. Det stinker jo ikke, jo, det dufter. Nei, det er aroma, det er aromaen av jul. Aroma. Og flatfyll. Det er 3 liter, 4 liter. Konstant kjære løk. Bare, vin, så du bare er kokt med akvitt. Jeg har jo spritet vin litt ut med akvitt og madeira. Altså, denne må jo være 25%, 30%. Nei, han er ikke så mye. Jeg tror det er 30% gløgg. Resten er sprit. Ja. Jeg kjenner meg, jeg blir varm på ørene. Men, ok. Prøv å ha minst mulig usnakket med kollegaer før julebordet. Nei. Julebordet er ikke arena for å avklare skuffelser og frustrasjoner. Men det er jo jævlig irriterende hvis man allerede tidlig i desember da skal begynne å på en måte oppklare alt usnakket i løpet av året, for det at man skal på fylla om 2 uker. Ja. Kanskje det er sånn i det at man har sånn medarbeidersamtale i forkant av julebord, så alt er ferdig liksom kvernet da. For det vanlige er jo gjerne å ha det like etter julebord. Ja, det kommer til punkt nummer 3 der, ja. Ja. Ikke ta medarbeidersamtale på julebordet. At sjefen er lite tilgjengelig i hverdagen er ingen holdbar unnskyldning for å gi han eller henne en lekse og si sannhetsord når du endelig har sjansen. Satt Ingeborg? Helvete, ja. I årene da. Men dette er jo faen meg helt sånn egentlig ganske basic ting her. Han liksom, han sparker jo opp åpne døra. Vi åpner, altså mye, og vi pleier å sparke opp. Han sparker jo hangardører som har vært åpnet i begge ender. Ikke kjeft på folk i fylla. Okay. Vanlig høflighet og takt og tone gjelder også på et julebord. Aggressiv skriking, fornærmelser, les tafsing, kan ikke... Men selvfølgelig! Hvis du ikke har skriking og tafsing på et julebord, så er det en fiasko. Det er jo det, de sier jo det, det er lov å fingre på filmen. Nei, men altså, vi skjønner jo det. I hvert fall at det er sånne ting. Nummer 5 er i hvert fall, av barn og fulle folk får man høre sannheten, sier de. Fulle barn får du høre sannheten. Det stemmer ikke. Ja, det er sant. Jeg har merket av og til når jeg blir fryktelig full at jeg sier ting som ikke er sant i det hele tatt. Det tror jeg på, men jeg tror det, liksom, det er en grense der. Jeg tror liksom... Når du er inne i godzonen... Frem til amøbepunktet, så tror jeg kanskje du får litt mer selvtillit og litt tøffere, og kanskje sier litt sånn som det. Men så går du over amøbepunktet. Og vet ikke hvilken verden du befinner deg i. Og da begynner du å finne på ting. Ja.
Det er pussy. Altså, hva er dette? Slåsskamper, vold og herverk, seksuelle utkjærelser på offentlig sted, skader bedriften som døgn med. No shit, Sherlock! Ja, det ikke, gjør vi det. Ja, er det ikke lov med herverk? Eller vold. Knulle på den blå steinen, liksom. Det, altså. Ja. I uniformen. Dette er jo de mest åpenbare. Altså, det er jo ingenting å lære av disse her. Oi, her må jeg ta, denne må jeg ta til meg. Lederen satt ofte tonen for festen. Og enda det er mer vanlig ansett, så vil man opptre ansvarlig. Sinne og ukrydd, blablabla, ja, der driter vi. Jeg har av og til reagert på fest, Alf, at du drikker for lite. Nei, jeg vet det. Jeg prøver jo, men det er bare for det. Jeg føler at det setter tonen, liksom. Ok, så driter de regler. Ja, nå er det bare et par igjen da. Har du egne regler? Ja, skal vi spontane taler i beruset tilstand, skal du ha forsiktig med. Men jeg er glad noen av de er utrolig festlige. Du skal ikke være forsiktig. Altså. Hvis du føler at du er varm i trøyen og har noe godt på hjertet, kjør på. Det er litt for mye selv. Ja, altså, du skal kanskje være forsiktig med lengden på dem, men vær nå ikke redd for å si noen ord. Da. Jeg husker det var en skulle ha damenes tale. Det er dette. Damenes tale. Jeg husker det var en på jobben. Det er, ja, men det er sånn prearrangert. Nei, ikke nødvendigvis. Grusomt. Ja, Sånn. Folk som gikk og sånn. Bare sånn, nei, kanskje i dal? Ja, jeg må hjem. Bare folk faket et slag. Og, det var helt jævlig, altså. Ja. Grusom, han hang seg faktisk. Neida, det gjorde han ikke. Men han burde. Men vi hadde sånn på min gamle jobb at det var ingen som visste hvem som fikk det i tale. Og da var det sånn damenes tale, herrenes tale. Du visste da, mann fikk damenes tale og så vis og vers da, og så var det sånn tale til ledelsen da, og den fikk jo alltid en av de som var nyest inn, så hadde jobbet der i sånn to måler, sant, sto der og skal. Men ikke det, for enkelte vil jo det være veldig ukomfortabelt. Jo, men det kan være kulturen i et sånn finansforetak som vi jobbet i, sant, det var liksom da, Wall Street, Wolf of ja, man skal være litt high, sant. Ja, du skal være litt frampå, sant? Men det gikk egentlig greit. Det ble en sånn greie at det var litt kødd, sant? Og kødde med de nye, sant? Så om de grener litt, så var det bare, ja, men da møter jeg ikke på mandag, så vi kvitt dødvekten. Ja, men jeg tror på det. Grunnen til jeg ikke ler, for jeg tror det er sant. Til en viss grad. Ja, til en viss grad. Ja. Neida, det var hardt. Det er blitt bare en bedre kultur der, liksom de siste årene. Jeg tror det var sånn, så husker jeg at dette er jo noe 12-13 år siden, sant? Faktisk etter finanskrisen, og det kom mye reguleringer inn, så var bra, og det ble mer og mer fokus liksom, på hva er faktisk god kundebehandling. Men det var mye sang igjen, så vi. Det var jo en sånn, veldig sånn alfa-male-kultur til tider, og at du fikk jo betalt for butikken du dro inn, sant? Og ja, du måtte være frem på. Ja, ja. Vi var sånn 22 trainees i kullet vi kom inn, og så var det to stykker liksom, så satt igjen da etter et par år. På julebord. Den her gløggen vokser på meg, kjenner jeg. Ja, den, nå tok jeg en slurk, og den var skikkelig god. Jeg kjenner, jeg blir beruset bare ved å sitte i samme rom som han. Og det er... Jeg vet ikke om det er grenser eller gløggen. Nei, det er kombinasjoner. Men, ja. Har dere noen egne julebordregler da? Hva er største syndene man kan gjøre? Jeg har vært relativt liberal på julebord. Liberal. Jeg har ikke hatt så mange regler. Man har jo gjerne noen tanker i forkant som man drikker vekk da. Men det var en gang jeg skulle arrangere julebord, det var i Bodø for Gjensidige. Og så synes jeg det var en jækla, det er forsikringsselskap, det var en morsom idé med det der at man har lapper med oppdrag til folk under tallerkenen. Og så var det en jækel som heter Hugo Hansen.
som hadde... Du bruker fullt navn. Ja, som hadde lagt sine egne lapper. Og jeg hadde jo rettet ting i alle retninger, sånn at det skulle være gøy for alle. Og han hadde da rettet alle lappene mot meg. Og så hadde han valgt riktige folk, så jeg plukket ikke opp noe da. Og det var liksom at de skulle, alle skulle ta en eller annen skål liksom, med meg, med en shot for god, for at jeg hadde arrangert på, jeg beit jo rett på, sant? Så det var 17 jegere? Du var han med knekt nese klokken 7. Ja, det var akkevitt, og så hadde jeg, så skulle jeg by litt på meg selv, så litt senere på kveld skulle jeg holde ganske... Et innlegg som egentlig skulle være veldig bra da, fra innlegg? Jakob Sanne. Nei, et dikt. Kronikk. Et dikt som er 3-4 minutter. Og jeg hadde øvd i sikkert en måned på å få det der til å liksom... Men når jeg skulle holde det diktet, så var jeg dritt... Jeg husket ingenting. Men ble det dikt, eller ble det... Ja, det ble... Nei, det var... Folk skjønte ikke hva jeg sa, nei. Og så sovnet jeg på sofa. Det var helt katastrofe. Akkurat et norsk julebord skal være. Ja, men det husker jeg var pinlig, for da skulle jeg holde meg i trøyen. Men det ble jækla revet med av at alle liksom ville takke meg for denne gode, liksom, gode arrangeringen. Da. Ja. Tenkte ikke på at det skulle liksom backfire på meg. Ja, nei, det er sånn kanskje. Ja, ja. Så vær obs på det på julebordet. Men greit, nå har vi nettopp vært gjennom Black Week, Black Friday, Cyber Monday. Cyber Monday? Det er jo noe. Hva er det? Cyber Monday, det er mandagen etter Black Friday. Så er det sånn nettbutikker som gjelder med elektronikk, da, sånn komplett og sånn sånn. De har da sin egen greie. Men det her har jo bare tatt helt av. Og vi så jo liksom prisjakt hadde gjort en statistikk på dette her. Og for i fjor i hvert fall, for den har vi gjort i forkant av Black Friday, så var det at for de mest populære kategoriene, så ble sånn 16% av varene, de ble satt opp i forkant for å da sette seg ned til salget, slik at salget skulle se bedre ut da. Hvordan er denne regelen at et tilbud må ha stått så og så lenge før eller det kan hete? Eller det var noen som har vært idiot nok til å kjøpe når det var høyt eller et eller annet sånt. Nei, men det er et jeg vet at det er et krav om at det er sånn førpris, da må det ha vært førpris så og så lenge før de kan etablere seg på den prisklassen. Ja, før de kan si at dette var førprisen på et produkt. Ja, og vi skulle jo kjøpe en sånn barneseng til nykidden, sant? Og den lå jo ute til en pris, det var dyren, det var 7000 kroner. Hæ? Det er en sånn seng som... 7000? For hva? For hvor gammel er ungen? 6 måneder. 6 måneder? Ja. Hva faen med dyre seng noe... 7000 for bomben? Du har hatt det sammen. Du kan faen med legge den på... Du får gratis seng på Finn. Tror han, gir noe faen. Det er jo 6 måneder driter om det jævla Jensen Svanemadrass. Ja, dette er mine argumenter. Han, gir faen. Snakk til min samboer, greit. Ja, det er en sykest rip-off. Heffa at det er glad i jul. Det går... Men hør da, argumentet er jo også at dette er en sånn... Han er krybbe først, og så har du sånn spiler, nei, fin, sånn helt tre og sånn sånn, og så kan du ta vekk disse her, og så kan du dra den ut, sånn, han kan ha den, ja, sånn 6-7 år gammel. Nei. Krybbe, altså, grinseng til 6-7 år, til å... Til han er i andre klasse. Det blir en krybbe. Ja, du kan ta vekk de der, og så drar du ut sengen som er lengre. Da blir han en sånn normal seng. For krybbe, så blir det en stall. I hvert fall 5-6 år. Du sparer jo egentlig hele greiene til slutt. Men, hele juleevangeliet. Men ja, jeg, neste gang når Elisabeth, min samboer, prøver noe sånt, skal jeg be om å ringe Jan Tore. For jeg sa akkurat samme argumentene, men vi begynte med å kjøpe den. Vi hentet en brukt barneseng i Lodefjord. Det er fint. Dodge en krone, mangler 4 skruer, smelt opp noen spiker igjen. Så var det litt stransk. Det var et barn. Men det poenget med historien, det var jo det der at vi tenkte vi skulle være litt smart. For du har jo også noe som heter prisgaranti, og det er i hvert fall 14 dagers retur, sant? Og da kan du kjøpe i forkant av et sånt salg, og så kan du se om det går ned, og hvis det går ned, så kan du si at, hei, nå ser jeg denne gått ned, jeg ønsker å benytte prisgarantien. Eventuelt sier du at, ja, hvis jeg ikke får gjøre det, så vil jeg benytte angeretten min, og så kjøper han på nytt da. Og da betaler jo de selvfølgelig bare ut mellomlegget. Ja, selvfølgelig. Men den, når vi bare så på den, og så skulle vi sånn, ja, men da kjøper vi den nå, og så bare, bang, gikk han opp til 9500 i forkant.
Ja. Og vi bare, what the fuck? Skjer her da? Jeg sendte de mail, og dette her er jo bare tull og fanteri. Og sikkert noen dager, så var han nede igjen da. Så jeg vet ikke om det var. Da var det Black Friday. Men de bare sånn, ja, men vi er rullerende priser. Bare, herregud, det er så jævla lott å handle. Hva er det? Hva er det? Hva er det for råttebedrift? Hva heter det? Dette var Jolly Room. Ja, grusomme folk. Rullerende priser. Rullerende. Ja, det var bare, hva faen betyr det da? Betyr det at det bare rullerer opp og ned, og så er det jo liksom, noen er heldige å kjøpe det billig, og noen er jo heldige å kjøpe det billig. Men jeg kjøper, altså jeg hvis jeg kjøper en vare, som er helt innrømme, altså jeg må innrømme at jeg har, hvis det står at den er på 80%, så spiller det en liten rolle i mitt hode om man koster 2 eller 3 000. Jeg føler jeg har gjort et kupp. Ja, det er jo det. Jo da, men de fleste varer er jo... De har jo ofte noen sånne partivarer de tar inn, som gjerne er sånn 70-80%, men det er jo bare for å lokke deg inn i butikken. Jo da, og så er det sånn, ja, her vi har 10 av de. Vi har faktisk 10 bæreposer på tilbud, på 90%. Det koster nå 10 øre i stedet for 1 kroner. Hvor mange vil du ha? Ja. Får jeg 1000 poser av deg? Da kan butikken skrive tilbud opp til 90%. Ja, da kan jeg gjøre det. Det er legit. Ja, nei, jeg tenker på spesifikke varer. Jeg bruker jo det der prisjakt og prisguiden, ikke det det heter. Mm. Og da går alltid på, hva er liksom, hva er på beste høyest, tilbud, ja, høyest rabatt. Og da er det mye drit du får opp der. Ja, sånn der, av og til hiking-sko med, altså en hiking-sko hvis du trenger det og sånn. Ja, jeg trenger jo faktisk det om dagen. Du gjør jo det, for du mangler jo en fot for tiden. Men, ja, men det er mye sånn dritt ting da. Ja, men det er noe ordentlig der også. Og jeg har ikke noe forhold til hva det kostet før. Men, du bare, men hvis jeg vet at, ok, nå koster han 1000, og det er 80, altså dette er jo kjempekupp. Men ja, det er jo det der, men trenger du det? Så da handler du det, ja. Ja, jeg handler ikke mye der, men det hender når jeg kjeder meg at jeg går inn på det. Ja, for det er det man gjør. For man, du handler ikke for det du må ha det. Det er for det at nå vil jeg ha noe nytt for å fylle et tomrom i livet mitt. Ja, det er helt riktig. Ja, og det er en følelse man ofte har. Ja. Det er jo det. Mm. Jeg tar litt gløgg. Gjør det. Ta det litt gløgg. Det er tomrommet med litt kokt vin. Bare med gløggen og paraginforten. Kjører du paraginforten og den gløggen? Ja, han er jo knust. Det tror jeg er meget risikofylt. Men det var mange må vite om nå, med alle de sånne tilbud og sånt, og om det er Black Friday eller sånt, så er det jo også noen regler her. For eksempel at varen må være på lager. Sant? Så de har jo sånne måter å finte ut litt folk på. Det husker jeg vi jobbet på Leftal. Når jeg jobbet på Leftal, ja. Da husker jeg hver sånn kampanje, så var det de tingene som var grisebillige, og vi tappte mye penger på og sånn. Så bare, den TV-en her på tilbud kostet 20, noe sånn 10 000, eller hva faen det var. Så bare, tok inn 2 stykker. Han ble jo ut, altså han ble jo... Men så vet jo dere at... Nei, den har vi hatt. Den ble dessverre utsolgt. Høy, kommer det inn igjen flere? Nei, dessverre. Men se på denne Piss. TV-en. Men vi har denne, som koster litt mindre, men er litt dårligere. Men sånn som prisgarantier, for eksempel hos Power, da, så er det også en regel med at du kan liksom ikke bare si sånn, ja, den nettbutikken, den har han så billig. For du må også bevise at de har den på lager. Ok. Og det er jo for noen nettbutikker kan jo også ha sånn ganske store tilbud, sant? Og så blir det usålt med en gang, eller kanskje aldri varen har vært inne bare for å lokke inn folk. Så jeg skjønner jo Power også da, at hvis du driver nettbutikk og du driver shady business, sant? Så dette gaming headsetet som koster 2000 kroner, det er nå 400 kroner. Sant? Så er det litt sånn uansvarlig å bruke prisgarantien hvis tilbudet på 400 kroner ikke er reelt. Det er akkurat det der, for noen måneder siden, gikk jeg på. Det var på den her pris... Garden. Ja, prisjakt. Så var det en sofa som var suttet ned sikkert av sånne automatiske prismekanismer. Så var han suttet ned rett sted, men der var han tom. Men så er det en sånn her automatisk greie som har suttet ned i en annen butikk. Som følge av at de sikkert skal være billigst på den sofaen, og de hadde inkludert frakt og alt, så jeg tenkte det var kjempekupp. Og så fikk jeg, når jeg satt på bussen ned til jobb her, så fikk jeg mail om at jeg beklager, det var en feil, og så følte jeg på en måte at, ja, men det er jo ikke min skyld, og prøvde å ta den kampen, og da så jo jeg på det jeg har akseptert, så hadde de fritt spillerom til å på en måte trekke alle tilbud de hadde gjort da. Det blir for teit igjen, synes jeg. Men det, jeg prøvde... Det er noe markedsføringslover at... Jo, men jeg prøvde sånn halvtime cirka, og så er dette reelt, og det virket som de hadde den muligheten. Okay.
Men det er jo noe markedsføringslover som sier at du har ikke lov. Liksom. Altså, hvis du har vært uheldig og du har labelet kjøttdeigen for 5 kroner i butikken, altså, ja, det var feil. Jo, men det er en sånn vurdering. Du kan fjerne det etterpå, men de er nødt til å selge den til deg 5 kroner. Dette har vært, så jeg leste gjennom en del saker som Elkjøp har vært borte, jeg tror på bakgrunn av en iPhone og noen greier som de hadde liksom manglet et siffa på butikk. Altså, så ligger en sånn maler. iPhone er 13 max, 1200 kroner. Ja, men det var noe sånt, sant? Det ligger en sånn maler, så liksom hvis du skjønner det, det hvis det er urimelig og du skulle skjønt at dette er en, det er noen sånne vurderingssaker, ja. Sant? Og med denne sofaen, det er jo helt umulig for meg å si om det er rimelig eller urimelig, for jeg har aldri sett denne sofaen før, sant? Mm. Og det samme gjør Elkjøp, og jeg leste noen saker for å se om jeg skulle ta det videre. Ja, men jeg hadde en kompis som faktisk jobber i en av disse butikkene, og oppdaget et sånt tilbud, om, jeg husker ikke på om grafikkort eller hva det var, men det var noe sånn her crazy, det var sånn her varer ble solgt for 50 kroner, men kostet 4000. Liksom. Det var sånn helt hinsides. Han jævel som han er bestilt jo. Jeg tror han fikk det der og da. Det kan være at de tar noen skjønnsaker og tenker, gi noe av denne mobilen, så driter vi hele saken. Aha, jeg jobbet i butikken nå. Ja, men hvis det plutselig... Vi jobber ikke nå, for jeg sparker dette ut til det systemet. 400 kunder som bestiller på bakgrunn av at det kommer et kjempetilbud, sant? Så har butikken muligheten til å si at her var det en teknisk feil. Eller, teknisk feil. Ja. Menneskelig glipp. Greit. Ukens lytterspørsmål. Kan Jan Tore fortelle om diaréfotball han har spilt med Mats Hansen, Morten Ram og Stian Blipp? Man kan fortelle om diaréfotball. Ja. Du må jo gå inn på YouTube da, og søke diaréfotball, tror jeg. Kom da, nå håper jeg. Det er ikke mange treff på det, tror jeg. Det er veldig få som valgte å gjøre det. Kanskje det blir en trend. Kanskje du forteller litt om konseptet da? Konseptet var at Stian hadde et show som heter Stian Blipp Show, og da skulle han ha en sånn spalte, ikke en spalte, men et klipp der vi spiller fotball inndørs. Og i forkant av fotballkampen da, så inntar vi store mengder avføringsmiddel. Men hva er det? For underholdningens del? For en underholdningsdel. For de som liker. Hva gjør man ikke for å komme på TV her? Nei, mange som sier sånn, da dreite du ut på TV. Og jeg kan si, det gjorde jeg, bokstavlig talt. For det var grusomt. Det var ondt. Det var veldig ondt. Ja, altså, i ryggraden. Sjel og mage flere dager etterpå. Det er avføringsmidler. De som lager avføringsmidler, de vet hva de gjør på, altså. For det funker ganske greit. For det skal du bruke når du har mage. Ikke når du har litt løs mage fra før. Ikke når du bare har mage. Ja, ikke når du bare har, ja. Så det er grusomme greier. Og jeg prøvde jo å kompensere, sant? For det at jeg tenkte jo sånn, ok, hvis man har vanlig mage, og man tar dette her løsemiddelet, ikke løsemiddelet, er det? Det er ikke et løsemiddel. Avføringsmiddel. Løsemiddel. Løsemiddel. Det var ikke sånn at vi drakk vajsprit, eller puttet det opp i greiene. Men, sniffet kan man bare. Da skjedde andre ting. Men jeg tok jo det her middelet, og så spilte vi da, og gjorde oss ferdig med det vi gjorde. Og da tenkte jeg at, for det hang jo igjen, for vi tok jo store mengder av det. Da tenkte jeg, men hvis jeg bare tar sånn Imodium, som er det motsatte av avføringsmiddel. Tenkte matematikk, du. Ja, at den og den, det nuller jo vanlig ut. Kjemikeren. Ja, og da bare, nei, men da begynner jo de, var jo faen med Game of Thrones i magen. Det var jo helvete slag, da. Det var et slag som utspilte seg. Det var det, og det var ikke bra. Det var ondt. Da ble det, jeg husker ikke hva som kom ut da, altså, men det var ikke bærekraftig. Så det anbefaler jeg ikke, hvis du har dritt av det. Jeg har sett denne videoen på YouTube. YouTube, da. Og, han kom så langt, han hadde YouTube. Ja, han ligger på YouTube. Og da så jeg at Mats Hansen, han klarte å spille hele kampen. Det var imponerende, synes jeg. Jeg tror ikke han var på do før det var ferdig. Ja, han har lurt. Jeg vet ikke. Kan det være at det bare var du som tok av? Nei, men jeg har jo hørt og rykt om at han er veldig glad i svisker, da.
Da hadde jeg opparbeidet en toleranse. At han opparbeidet, ja, kanskje det. Kanskje det. Ja. Men det var, ja, skal du ha litt underholdning, så kan du gå på YouTube og søke diaréfotball. Mm. Så, tidløst. Om man skulle ønske å lure noen sånne piller inn i kamerater, ikke ta de ut av kapselet. Livsfarlig, kan du si det en gang. Oi. Det var noen som gjorde på meg for, jeg tror jeg var 18 eller 19. Spørte du fotball? Nei, jeg pleide å nappe resten av brusen dagen etter vi hadde festet. Mm. Så tok de, jeg tror, 10-12 sånne kapsler. Med, og åpnet de og hev de ned i colaen. Og jeg gikk og slukte de, men jeg holdt på å dø, for jeg fikk ikke puste. Oi. Men det ordnet seg fort da, men det var jo men det da husker jeg 6-7 timer hvor jeg ikke forlot skål. Det var liksom ikke vits, det var bare å sitte der. Jeg har hjemmekontor i dag. Det høres ut som noe som er ulovlig også, for jeg tror ikke det er lov på det. Jeg tror ikke de tenkte på det. Men det er sånne pranks. Det er sånne pranks. Det var jo en prank, sant? Ja, men det var jo han som helt plumbo ned i underlivet til kameratene. Fikk du med det? Kulfyr. Bare svei jo av halvaien på kajen der. Jo, det var ikke gøy. Men du, det er jul. Jeg er i julestemning. Du har jo sånn celebert selskap. Både Mats Hansen, Morten Ram og Stian Blipp. Ser du at du drukker litt av gløggen? Ja, jeg skal gjøre et innhøy nå. Stian Blipp er jo bergenser. Ja. Han bor i Bergen, skjønner jeg? Nei. Du skjønner jeg? Nei. Men er ofte i Bergen? Ikke så ofte. Faen da. Hva er det du vil fremta? Nei, vi har med her. Du har med, Stian, ja. Nei, jeg kan jo... det er lenge siden jeg snakker med han. Men jeg kan det sikkert. Han husker meg sikkert. Hvis noen får Mats Hansen, Morten Ram eller Stian Blipp med i podcasten her, så skal vi donere 5000 kroner til deres veldedighet. Til Mats Hansen. De får velge. Ja, riktig. Så det er challenge. Altså, lyttere der ute, klarer dere å få en av de med, så det er 5000 kroner til en valgfri... Er det til lytterens veldedighet, eller til veldedigheten til de får med? Til Mats Hansen, Morten Ram eller Stian Blipp. Okay. De kan få lov å velge. Så det er egentlig lav motivasjon for lytterne å få de med, da? De kan jo få lov å påvirke, da. Ok, da, men da tar vi... Da deler vi den. Det er 2500 til... Ja, okay, til ja. Ok, 3000 til den ene, og 3000 til den andre. 6000 kroner til veldedighet. Ja, det er bra. Dette er lavbudsjettpod, så det er mye penger det. Ja, jeg får altså nett. Og et nett. Og en pose. En julepose. Så du kun kan bruke i desember måned. Nei, du kan bruke den der. Du kan bruke den hele året, men den passer best i desember. Hvorfor gikk det ikke om juletema? For det er julepod, og du har på det julegrenser. Ja, det har jeg. Ja. Og i tillegg så får han selvfølgelig en signert økonomiamatørene julehoodie. Nå kjenner jeg gløggen begynner å treffe der han hører hjemme. Så jeg tror vi begynner å runde av der. Halvtime til, så er det bare vokaler her. Ja. Men vi sier takk for denne gang. Blir dette siste episode før jul? Det kommer flere. Det er før nyttår, for det er nyttårskavalkade. Ja. Ja da, men det blir to til i år. Oi, shit. Shotonomi. Det er en episode som kommer. Det er shots og økonomi. Den gleder vi oss til. Ja. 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 Så følg med på økonomiamatørene. Podcasten vet hvor jeg synes du hører på det, men ellers er vi på YouTube. Følg oss på TikTok, Instagram, Facebook. Send oss spørsmål, kommentarer, morsomme ting, så tar vi det med. Vi tar med. Takk for oss. Takk for oss.